tydeligvis. I starten skal jeg bare rushe alt som er. Fenrir er den eneste gode. Nis kan hitte litt irriterende. Er det hun med den? Nei, det er Isis som skyter den kula. Ah, ja. Det er det hun som er verst, tror jeg. Hun, Loke og Apollo tror jeg er verst å spille mot. Det tror jeg blir lett. Hvis Skru og Skyva er god med disse ting. Men nå har du drar til seg folk. Du kan bare beame da, alle er døde. Enta, det er rart, jævlig nice. Bare tre sekne, ja. Ja, men en gang han er level 3, det går til level 5. Ja. Hatchecks on the road. Man bare kjøper fort, og så kommer han på banen. Mhm. Han prøver skills. Han har ikke spilt med før. Se så mye magical jeg har nå i stedet for, da. Helt sjukt mye magical. Åf, jeg kommer til å hit noe sjukt. Jeg tok Bagasura, jeg. Ja, du er nesten. Jeg døde nesten, ja. Takk. Du kan jo recall også, da. Ja. Du får jo fullt håpe, da. Bagasura, har du mye defense, da, til at jeg klarte å ta den? Skal vi ta den? Ja, klull, ja. Bim på den. Jeg kan ikke, jeg hadde bomma. Kallte meg bonde. Hæ? Nei, jeg trenger mana. Kval! Ok, han kan... Penta! Hva faen? Jesus! Jesus! Thor! Lol. Poseidon! Ok. Se, ja! Du, jeg hit den! Rage quit? Jeg fikk dobbelt kill. Streamer du den her, eller? Ja! Se hvor mye vi leder med. 100 allerede. Expa. Ok. Åh, nei. Han tok ulte meg, altså drepte han meg ikke. Åh, nei. Nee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 
Yes, man. Ah, greit. Det gjør ingenting med meg. Stoppa bare for faen. Får du mer hvis du bruker den greia mer? Det vet jeg ikke. Når jeg tar den vanlige beamen min, så hitter jeg 600. Det er drøyt, man. I level 8. Jeg hitter 700, faktisk. Det er jo sånn å spille med botte, liksom. Så bommer jeg. Hva ble det nå, da? Bak oss, bak oss! Å, jeg skal gå rett i strålen min, ja, Anubis. Nice, nice, nice. Min! Nei, men... Døde en ally nå? Nei, men da taper vi! Fucking die, Fenrir. Jeg tok han fordi han gikk inn i her. Jævla retard. Jeg trenger mana. Jeg har så mye MP5, jeg. Altså, mana, shit, greiene at du får hele tiden. Jeg har helt sjukt mye av det, jeg får så fort. Lite. Jeg må recall hele tiden. Er det MP5? Ja. Hva er mana per second, ja? Nei, mana per 5 second, kanskje? Ufta. Skal vi sørge en halvtime, eller? Ah!
Ja, vi skal. Så bommer jeg. Bak, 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 Azura. Jeg glemte å stå stille, eller jeg prøvde. Jeg prøvde. Jeg er død. Jeg er død. Jeg er fire. Sorry. Da spekker meg mens, og 30 sekunder. Spekker meg når du er klar. Mhm. Hvor lett er ikke det her for deg? Ta den da. Ta bare ulpen, eller du trenger ikke det engang. Fenrir, ta han da! Du tar jo han! Du hadde tatt den hvis du ikke hadde, nei, hvis du hadde attacket med en gang. Nei, jeg så Nisa, nei, Bakasura også, han må ta lang tid, bruke lang tid på det. Nei, han må dø også. Vi har jo 2, komma... Ja, alle kom inn likt da. Fresh shit! Du tok meg nesten, han tok meg nesten. Han heter jævlig mye default-angrepet. Hvem da? Blanka. Jeg vet det, det er det han sikkert har bygd opp da. Nis. Jeg kunne... Åh! Fy, jeg trykket på feil. Sveige bakka, bakka, bakka. Jeg tar den da. Jeg hittet en gang. Er det det altså? Nei, jo. Jeg tror du har mye defense. Jeg liker ikke det. Jeg hitter 750 med den første driten min. Exba! Nixon ser igjennom han. Hva faen? Kan du håpe, eller? Nei. Går bra. Jeg tar og bare spawnkiller den som kommer ut nå. Send av filmen da. Alle kommer ut likt da. Nei, ikke alle. Jo, det gjør det. Jeg trapp sånn da. Hva så det? Faen! Ah, jeg feilet. Jeg bommet på ulten. Dick slap. Faen da. Hva? 40 sekunder! Ikke dø! Åh, nei, nei, nei. Han døde, han døde. Det er en bak deg, så bak deg, så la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 l
Åh, kom igjen. Åh, ult. Jeg har ikke ult, jeg må vente i 20 sekunder. Kom igjen, jeg passer. Åh, ja, det var jeg smart. Ja, jeg kunne faktisk tatt meg hvis den hadde gått også. Traff jeg? Traff jeg? Nei. Ok. Nå må. 5 sekunder. Ikke la den få en kicks. Det er skummelt. Hvorfor var jeg den eneste ute der? Jeg vet at du var død, men ja, jeg må vente 45 sekunder. Fenrir. Ja. Faen da! Fitt, jeg klarte det ikke. Der, nice. Kom deg tilbake, kom deg tilbake. Jeg kommer nå. Hæ? Jeg fikk han, men hva faen? Han bakka sur av skummel, ass. Tok han. Så det tok han? Se på Apollo, å fy fader. Han tok, han ble, han kagla. X-planke, X-planke. Hva? Hva? Hæ? Hva var det for? Det var ulten hans. Nei, det var det ikke. Nei, ja. Jeg vet ikke hva for. Ah, det er så bra, da. Hadde så alt for mye defense.
Nei. Se da. Jeg ser her. Se da, han dør jo i... Jo, han dør nå. Jeg hitter. Jeg tok en! Gjennom veggen! Jeg tok Fenrir, bra. Du kunne fått triple da, men... Han døde ikke. Døde han? Nei. Hva faen, han døde ikke der. Så eit. Kanskje det var greit mye defense da. Jeg tror da. Ja. Nå har jeg ulten min, så da kan jeg beame de. Beam! Nei. Snakk om KS da. Jævla waste ult ass, hva sær. Skal jeg bare gå inn i den beamen min? Ja, ok. Det er sånn med et. Beam! Nice, fikk du den? Ja. Nei! Bomma igjen på ulten. Så digger det, vet du. Her. Ja. Åh, skummel! Ble! Jeg heter ikke mye på han, så jeg gir ikke gå igjen. Ja, men det var jo... Åh! Nei! Ingen tok han X-Blanke som kom bak oss da, som jeg var den eneste som var mot. Jeg tok ikke Fenrir, men... 46... Så du han, Apollo hitta 600 der? Hvor mye er det du hitter egentlig? Jeg vet ikke. Ser du allerede? Nei, jeg ser ikke etter. Å, alle er døde da. Se på, jeg vet det. Vi kommer til å tape! I'm gonna lose! Vi er døde minst. Oh my god! Just surrender! Nei, fader da. Starten var syk, da. Hvorfor tar de ikke tårna våre? Se på dem av physical, da. Hvorfor tar de ikke tårna? Hvis de hadde tatt tårna nå, så hadde de vinnig. De har 4, nei, de får 15 for hver. Ja. Ja. 2 tårn, 30. 30, 70. Da leder vi med mye. Push. Ta Anubis med en gang. Jeg ble stønnet, men jeg døde. 28 sekunder. Kom igjen, ta ekst, og ta han! Åh! Ja! Åh, det er så eid. Jeg kunne få triple. Nei, vent, redd plus favor. Halvveis til Godbrang 4. Penta, ass. Han fikk bare med Penta. Rava er alt for gøy å spille med. I hvert fall her. Skal vi ta den til? Kurushiva, ja. Jeg må etter han. Det er jeg som er partyleder.